Grunnen til at jeg ble seremonimester vel fordi at jeg har fått prøvd meg på det seremonielle i forbindelse med at jeg har vært vigsler og via brudepar i ganske mange år. Så det har ligget der som en sånn, kanskje jeg skulle også bli gravferdstaler. Og så fikk jeg da en forespørsel om jeg kunne tenke meg å prøve meg som seremonimester, og det er nå 3,5 år siden. Så da ja, har jeg funnet noe som jeg synes er fint å holde på med. Jeg synes det er utrolig fint å få lov å møte mennesker, hjelpe dem i en fase som er vanskelig, og lage en fin og verdig avsked for den de har mistet. Jeg synes at det gir meg noen ting, det er veldig meningsfylt, og i forhold til alt det andre som har holdt på med i livet, så er vel det her som gir mest mening. Det verste med å være seremonimester er når det enten er et ungt menneske som har gått bort, foreldre som må lage begravelse for sitt barn, eller hvis det er barn som har mistet foreldre. Så de gangene det er involvert barn, det synes jeg, ja, det synes jeg er tungt. Det kan vel virke ganske kontrastfylt. Det livet som jeg har levd når jeg bodde i Los Angeles og jobbet som modell og med TV-reklame, og det å nå jobb innenfor gravferd. Men bak all den glamouren så er det jo aldri så glamorøst. Jeg har jo egentlig aldri følt at livet mitt har bestått av all den glamouren som det blir fremstilt. Jeg kjenner at med alderen, nå er jeg jo passert 50, så kjennes det godt å jobbe med noen ting som har litt mer substans enn kanskje det livet som jeg har levd mye av før. Selv om jeg synes at det er forfriskende å kunne være litt innom den bransjen også innimellom. Men det her virker helt fornuftig. Jeg føler at jeg har fått landet litt på riktig plass.